og det å være glad i dyr utrolig lett å kombinere. For det rett og slett helt unødvendig å gå med pels. Politikerne lover bedre kontroll med skadde og sårede dyr. De har ikke forstått noen ting. Det finnes noen som lever i dette landet, som fra de føds til de dør, bare opplever død og lidelse. Dette rovdyr som ikke får utløp for sine naturlige atferdsbehov. I bur de vokser opp og dør i, uansett hvor store disse burene en dag måtte bli. Barn og ungdom kan også redde liv. Vi kan si ifra. Vi skal si ifra. Vi må sette ned fot. Kan ikke våre politikere snart bare holde gamle løfter og rett og slett avvikle dette groteske dyrplageriet en gang for alle?